Det en slede med skikkelig personlighet. Her har noen laget den fineste sleden som de ville være i stand til å lage. Det som virkelig slår en av pinnen jo at det jo en av ikke mindre enn 3 like fantastiske sleder. Vi bruker jo bildene og dokumentasjonen av alle gjenstandene våre og sledene for å både kunne sitte på kontor og se på alle detaljene, og for å forstå den ekte gjenstanden bedre, selv om det ingenting i hele verden som erstatter det, og som kommer helt tett på gjenstanden. Nå dokumenterer vi med foto, med 3D-scan, men vi trenger alt sammen for å ta vare på kunnskapen om hvordan de sledene har vært, og hvordan de bygd opp, og for å forstå dem. Men det veldig fint å se dem tegnet, for da ser du dem lettere å se dem etterpå. Se dem på treverket da, så det liksom lettere å skjønne hva man ser. Nå Shetelig slede klar for flytting, og man blir jo hele tiden slått av hvor fantastisk den Det som virkelig slår en av pinnen jo at det jo en av ikke mindre enn 3 like fantastiske sleder. Og de 3 sledene der var brukt til begravelsen til 2 kvinner. De 2 kvinnene døde i 834 på sensommeren. Så ble de 2 kvinnene transportert til skipet som var trukket på land. De 3 sledene, andre gjenstander, dyr, masse ting ble lagt i graven, og så ble den lukket, og så har den ligget der til den ble gravd opp av arkeologene i 1904. Og så får de navn. Første sleden etter sjefsarkeologen Gustavsson. Neste sleden de finner den her, og da blir det arkeolog nummer 2, Shetelig, Håkon Shetelig, som får lov å være, hva skal vi si, gudfar til denne sleden. Denne sleden jo veldig skjør, så for flyttingen man har selvfølgelig planlagt det lenge, men nettet som man ser her nå, det en del av beskyttelsen. Den i dårlig tilstand, og man må jo gjøre alt hva vi kan for at den skal holde seg for ettertiden. Og så det utskjæringene. Du ser det selv etter så lang tid. Detaljene her, pyntingen av sånn sølvfortinnede nagler. Her har noen laget den fineste sleden som de ville være i stand til å lage. Men det jo så mange andre fine utskjæringer også. Hvis man ser nøye langsetter meiene her, så det masse sånn dyr, altså klassisk sånn dyreornamentikk sånn inni hverandre. Og så det noen av dem som stikker ut. Her han lille figuren som vi så på den fine blyanttegningen, og bildene inne på PC-en. Og du ser jo figuren nå, men når du har sett tegningen på bilde og foto først, så det lettere å skjønne hva du ser. Kanskje det har vært en dypere mening med dem, som de som levde samtidig med sleden på 800-tallet har skjønt med en gang, og som vi ikke skjønner. Det en fortelling, noe som blitt mistet. At den har disse her hodene som også har personlighet, kan jo tenkes også at de satt der for å være en slags beskyttere for de som har reist i denne sleden, at de har beskyttet gods og personer inni mot noen makter, noen ånder, noen trusler som har vært utenfor deg når du har reist. Det jo en del sånne hoder i funnet generelt som gjør at vi tenker at det har en dypere mening enn å bare se flott ut. Den har også mønster på innsiden, men det ikke laget av samme personen som har lagd utskjæringene på utsiden. Utskjæringene på utsiden planlagt, gjennomført, profesjonelt. Dette ikke en amatør, dette en som virkelig kunne treskjæring. Der den innerste veggen, den ser veldig fin og slett ut, og det den fordi at det en støtte som laget. Og bak på karmen bak der, så det risset et mønster av stevn til Osebergskipet. Den som har risset dette har sett Osebergskipet. Dette her en som bare har skriblet? Eller det en mening med det? Sledene her hører til de som eide Osebergskipet, eller kanskje rett og slett sledene planlagt for å legge i graven i Osebergskipet? Vi aner ikke, men det utrolig fascinerende. Disse sledene de går ikke av seg selv. De har et drag som festet foran med plugger gjennom de hullene. Så går det en sånn Y ut, og så går det en stang ut der. Ved den stangen så kan det være festet en hest på hver side, eller så det en hest, begge deler går. Vinteren jo bakken frøsen, og da det lett å transportere folk og varer over land. Om sommeren så jo sjøveien den absolutt beste. Men om vinteren så har du altså frosne sjøer, frosne myrer, og det går så det griner.
Men de sledene var ikke bare brukt om vinteren, de var brukt om sommeren også. Landskapet i vikingtida det var mindre drenert enn det er i dag, så det var mer åpne, altså fuktige myrer og beitelandskap og liksom fukt i bakken. Og da går det faktisk å kjøre med sånne sleder. Og særlig hvis du er rik nok da vil du ha en staselig kjøretøy å bli transportert i, også sommerstid. Altså shetteleggsslede. De meiene under her, du ser at de er svartere enn selve sleden. De er laget for å kunne skiftes ut. Så når denne sleden har vært brukt, enten så lenge at den rett og slett er tynnslitt, eller en eller annen uheldig, dumper borti en stein eller en rot eller noe, så blir disse her mer slitt. I det nye monteret som den får, så vil du få god belysning, du vil få sjansen til å se dette, men du vil alltid ha et glass mellom. Og det må den ha, at det skal beskyttes. Men det er noe med å stå så nær, hvor man egentlig kjenner at den her har vært viktig for mennesker som har levd for så lenge siden. Det er litt personlig, det er litt rørende.